President, foregående taler, selvfølgelig er ikke målstyring for en organisasjon det samme som en beskrivelse av hva de holder på med i en anbudssituasjon. Da snakker vi om anbudskriterier. Det jeg ville si var at ethvert styringssystem kan korrumperes, også målstyringsprinsippet. Et godt eksempel på det er da helseminister Strøm Eriksen ville minske bruken av deltid. Men samtidig så støtte man jo på arbeidsmiljøloven, og så ville man ikke gjøre noe med turnusen. Og dermed så ble sykehusledelsen satt over for det uløselige dilemma, enten etterkomme retningslinjene fra politisk hold, eller bryte arbeidsmiljøloven. Så der er det jo nettopp uforstand fra toppen, om at man, hvor man ikke kjenner virkeligheten uten det i organisasjonene. President, jeg kan oppsummere med å si at det Arbeiderpartiet har beskrevet i innstillingen som gift i denne salen er blitt et spørsmål om dosering. Det er jo et fremskritt, og da er jeg jo spent på om de vil rette innstillingen i neste sak, eller i en senere sak som Stortinget skal ha, nemlig innstilling 134.